fattigdom, fattige, fattigere, fattigere, fattigst. Det disse overgangene som kaster seg inn i avgrunnen. Strømmen går, så kan alt bare starte på nytt. Et enklere liv, tenkte jeg. Det var på den tiden jeg bodde i et hus med 3 etasjer. 5 barn og en mann. Vi ønsket oss katt. Varmekabler i alle rom. Selv kjelleren var et fint sted å være i. Dusj. Med vann. Store vinduer. Livet delt inn i kapitler. Det bare så jævlig når kapitlet over, og du fremdeles ikke har oversikt over det neste. Det var da ideen om dette huset dukket opp. Pulsen stiger. Noe nytt. Faen. Alle overganger like, fra sovende til våken. Fryktelig. Jeg vil ta ansvar for miljøet. Later jeg som. Sier jeg høyt, uten å mene det. Familiehuset som ingen har turt å overvintre i. Ikke engang min tøffe pappa. En høstkveld så okkuperer jeg huset. Vannbesparende, sier jeg til meg selv. Uten strøm til oppvarming og med mulighet til å dyrke mine egne grønnsaker. Vinden pisker inn mellom sprekkene i treverket. Innsiden av vinduene på kjøkkenet fulle av is. Det å kunne være en bærekraftig løsning i seg selv, uten å ødelegge for miljøet, det føles både utrolig godt og morsomt, sier jeg til barna. Jeg håper jo at andre også vil forstå betydningen av et bærekraftig levesett, og som oss tar sjansen på å påvirke jorden i den riktige retningen. Ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Gjentar vi. Repeterer jeg om og om igjen. I stillheten så synger vi den der: Vår dyreverden står i fare for å dø. Ta vare på livet. Vern om vårt miljø. Jeg nynner ut i mørket. I kulda. Hvis biene dør, så dør vi også. Hvisker jeg til kråkene når jeg går ut for å tisse. Hvorfor det ingen andre enn meg som tar ansvar? Altså, jeg begynte å kjempe for 30 år siden, tenker jeg. Skru av motoren din gjøk, og forurense ingen spøk. Bruk hodet, vi har bare en klode. Jeg viser fingeren til folk i biler. Ferien tar vi hjemme. Dette et barneparadis. Fly ikke bra, og cruisebåter enda verre. Skjeve tenner sjarmerende, jenta mi. Og det skal bli godt med havregrøt til middag i dag også. Vår dyreverden vakker og unik, men nå må mennesket lytte til naturens siste skrik. Prøver alltid å synge teksten på en litt annen melodi, i håp om å slippe tonoavgiften. Alt henger jo sammen, i en bærekraftig livssirkel. Så jeg håper på noe bra for planeten. Det bare litt vanskelig å fikse alt når jeg så kald og sulten. Føler jo nå at det litt min tur. Min tur til å skinne, liksom. Jeg gjør tross alt en innsats ved å vaske klærne mine uten såpe i bekken. Hugge min egen ved med øks. Lage min egen gjødsel som jeg igjen setter poteter i. Et lite bidrag til meg som et bidrag til miljøet. Så kontonummeret mitt 1644 15 71 147. Eller så kan du jo selvfølgelig vippse meg på telefonnummer 98 00 88 17. Altså, denne filmen tross alt ikke støttet av Norsk Filminstitutt. Kulturrådet. Fond for utøvende kunstnere. Den heller ikke støttet av Fond for lyd og bilde. Nesodden kommune. Akershus fylkeskommune. Viken. Oslo kommune. Fritt Ord. Dramatikkens hus. Kulturkontakt Nord. Spenn. Nordisk kulturfond. Heller ikke Natur og ungdom. Den egentlig ikke støttet av noen. Men takk til fotograf Tor. Takk for at du deler fattigdommen med meg. Alt for kunsten. Pusten. Stillheten. Lengselen. Det ikke sånn at jeg bare har gitt opp. Jeg har prøvd. Lenge.
Lenger enn de fleste, vil jeg tro. Søkte på Teaterhøgskolen 9 år på rad. Og nå er jeg vel oppe i å ha søkt om arbeidsstipend de siste 8 årene. Får bare avslag. I et ørlite øyeblikk, da viruset tok over, i det sekundet verden stoppet opp. Akkurat da så fremtiden lys ut. Nå blir alle fattige, fantaserte jeg om. Og så kom avslaget, kun til meg, fra Nav. Du har tjent for lite til å ha krav på hjelp, sto det. På tide å gi seg, hører jeg folk tenke. Innse at du har tapt. Gi opp kunsten, få deg et rikere liv. Inne i huset gjemmer jeg meg bort fra stemmene deres. Ingen kan se meg her. Jeg skrur av mobiltelefonen. Befriende, skulle jeg tro. Men hustelefonen er fortsatt koblet til. Den ringer. Stemmene sier, om et tre faller alene i skogen, faller det da? Hvis ingen ser det, har det da skjedd? De ler. Om jeg skaper noe og ingen ser det, eksisterer det da? Spør jeg veggene som har sluttet å svare. Den tunge pusten. Det ensomme stønnet høyt. Lysten som ikke lenger betyr noe. Gi meg noe mer. Gi meg noe som er større enn meg selv. Om ikke det er mulig, så ønsker jeg å bli en gardin som kan henge over vinduene, som kan vaie i trekken fra de store sprekkene i treverket, observere, skape refleksjoner på innsiden, få solen til å gi skygger til veggene. Det tok lang tid før jeg klarte å flytte inn i dette huset. Pappas museum som har gått i generasjoner siden 1800-tallet. Selv ikke huset ville ha meg. Ikke før jeg ga opp. Ikke før jeg sluttet å snakke. Ikke før jeg var blitt til huset. Blitt til veggene. Blitt lampa som skulle ha fått ny lyspære, men som ingen brydde seg om. Blitt musen som tisser på teppet. Som gnager på ledningene. Blitt støvet som for hver dag blir tykkere, mer hårete, levende. Som spøkelse, som nekter å gi slipp, som bare går igjen og igjen. Jeg har blitt et ensomt spøkelse som ikke gir meg, selv ikke her. Et forlatt spøkelse som aldri slutter å kjempe. Et hårete spøkelse som kommer til å gjøre livet jævlig for alle dere fremtidige folk som klarer dere her i livet. Alle rikinger. Jeg kommer til å puste dere i nakken. Gjenta ordene om mitt mislykkede liv, min uforløste karriere som aldri ble noe av. Fortelle dere hvor synd det var på meg. Hvor sulten jeg var. På livet. Den seige åndedraget som ikke gir slipp. Som et støvete ekko. Ko-ko. Hallo? Hallo? Ko-ko, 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 ko-ko. Akkurat i det samme sekundet skatteetaten sender meg en baksmell på 40 000, vibrerer det i mobiltelefonen. En tekstmelding til meg.
hils datteren min og fortell henne at hun må flytte ut fra familiehuset. Skal noen bo her? Spør jeg spørrende. Nei, det er kun mus som skal bo her. Ingen store rotter som deg og barna dine. Musene kommer opp fra underverden. Flytter inn. Musene er gode nok for saueskinnet, sier hjorten og nikker med hornene. De tar over sengen min, gnager over ledningen til fryseren og kjøleskapet. Isen til barna smelter ned i gulvsprekkene. Hvite mark flytter inn i fisken, vårt siste måltid. Fisken som hadde offret alt, også selve livet. Jeg sleper med meg den ødelagte maten i store poser ned til søppelkassen. Det går hull i posen, og tyttebærsyltetøyet legger seg i en blodig stripe nedover stien til porten. Jeg føler meg som en forvist jøde som maler dørkarmen min med blod for at englene skal vite at her bor det førstefødte barnet, bare at blodet er malt ut for sent. Noe i meg har allerede dødd. Gjenstander som ikke lenger betyr noe, står på et dyrt lager. 177 000 hadde jeg tjent, alene med 2 barn. Likevel slapp jeg ikke unna å betale baksmellen på 40 000. Du kan jo bare overføre penger fra sparekontoen din, gjentar hjorten. Rotløs står jeg spørrende igjen. Hjorten smiler, liker det han ser. Føler han er med på å skape historie, for det er dette som blir stående av familiens storhet, stolthet, som et lite avsnitt i familiehusets hyttebok. Du skal få forskudd på arv. Vi skal hjelpe deg inn på boligmarkedet, men da må du gi oss noe tilbake. Vi kan ikke bare fortsette å gi og gi. Du skal få arv om du slutter med det tullet du holder på med. Få deg en 100% ordentlig jobb, sykepleier for eksempel. Du kan ikke fortsette å ødelegge barna dine og deg selv med denne såkalte kunsten.